å se ut som en helt vanlig familie. Hva? I år skal vi ikke ha noe Jesus Dildal her, nei. I år feirer vi med bananas. Har du kanskje et litt vannkopp? Ja. Hei, gutter! Vil dere se på et herlig knull? Ikke faen! Fred med patriarkatet. Hva er det oss to, Nikolai? Må vi klare oss selv? Det er vi ta Nikolai ut av undervisningen for en periode. Ja, han har ikke kommet med en sånn dårlig gjeng eller noe. Det spiller så høyt og så dårlig at de som hører på skal tro at det er Satan! Et ekte punkgreie som gir faen. Gir faen jo også. I alt, bror. Du punker handler for faen ikke om hvor gammel du er eller hva du har for deg. Og punker det handler om tørre å være dritt. For en energi, ass! Det var lang tid å finne ut av dette her, Nikolai. Hva da? Skjulte planen. Hvilken skjulte plan? Bærum kommune er en kannibal. For det som er bedriten, bør det rives ned. Hva er det som er så bedriten, da? Nesten alt. Abba, Nitimen, skole, lærere og Torbjørn Egner. Hva er det som er feil med Torbjørn Egner, da? Jeg kan bare spille hvis... Det er ikke punk. Jeg har spilt. I skolemusikken. His fucking bollocks. Well, I love him.